Jeg heter Mari Moen Holtsve. Jeg skriver fantasy for barn og ungdom, cirka sånn 10 år pluss. Jeg skriver en serie som heter Halvgudene. Dette den første boka. Andre boka heter Svart Regn. Det disse to som har kommet hittil, og jeg jobber med den tredje og siste boka i serien. Jeg har fått veldig mye god respons på disse bøkene fra barn og ungdom som har lest dem. De synes de er veldig spennende, de synes det er mye kult som skjer, men det jeg også synes er fint er at det er en del tematikk i dem. Det er litt politikk, litt religion, litt sånn problemstillinger som jeg er opptatt av, som jeg får sneket inn i mye spenning og action og fantasy i disse bøkene. Jeg skriver fra et fantasy-univers som jeg har diktet opp selv, som jeg fant på da jeg gikk på videregående. Og det har jeg brukt i alle bøkene mine. Det er med kart og hele pakka. Det ser sånn her ut. Og her er det diverse overnaturlige vesener og figurer og litt samfunnssituasjoner som man må forholde seg til, som ikke er som det vi er vant til. Så det er mye man på en måte kan lære barna ved å lese disse bøkene, ved å se på en måte samfunnstematikk i en litt annen setting. Halvgudene-serien handler om tre tenåringer som heter Dina og Balder og Thea. De er fra Oslo, vanlige tenåringer fra Oslo, helt til de en dag får vite at de egentlig er barn av en gud fra et annet univers. De er halvguder, de har magiske krefter, og det er noen som er ute etter dem i dette universet, og de må reise dit og kjempe mot denne fienden i et fremmed og farlig univers. Det er egentlig det halvgudene handler om. Og vi følger disse tre søskene gjennom mye farer og mye spenning gjennom tre bøker.